Jeg legger nå 100 000 kroner på bordet. Jeg tenker at jeg har veldig lite troskap til Julie, dessverre. Selv om hun har sagt at jeg kan stole fullt ut på henne. Men jeg så jo hvordan det gikk med Isabel som stolte fullt ut på Julie. Jeg har alltid sagt at jeg kommer til å kaste kulen. Nå har jeg litt blandede følelser. For det at 500 000 er sinnssykt mye penger. Men er 250 000 virkelig verd min verdighet her inne? Jeg unner virkelig Leo de pengene. Og å ta fra noen så mye penger, det er jævlig stygt gjort. Det er veldig kald hjertet. Det ligger 100 000 kroner til på bordet. Beløpet er nå 200 000 kroner. Jeg føler meg så trygg på Leo. Han har vist gjennom denne sesongen her at han er trofast mot partneren sin, mot alliansen sin, og at han på en måte har vært veldig ærlig spiller her inne. Så jeg er sikker på at vi kommer til å dele disse pengene. Er det noe jeg er sikker på, så er det at Julie kommer til å kaste kula. Tror du ikke Nico angrer på at han ikke slapp kulen 50 000 kroner før når han tapte mot Aurora? Det tror jeg. Nei, det går så fint. Så tidlig? Ja, hvorfor ikke? Det var bra, Leo. Ja, du vet, altså, Jølle er en syk spiller her, altså. Jeg tror ikke jeg hadde klart å kaste den på Leo, fordi at juryen er mange av hans venner, mange av mine venner. De mine venner var bittre for at jeg vant, sant? Så det var liksom blandede følelser der, og jeg hadde ikke tenkt å kaste den.